det er bra å være klar. Er dere klar nå? Bra at dere er klar. Yes. Kakao. Trine. Sånn. Da kan dere se her lite grann. Når vi skal se på hardheten på snøen, så bruker vi knyttneve, flat hand, finger. Det er bevegelse alle sammen. Kom igjen. Kom igjen. Ja, det er modige damer, gutt. Sånn. Det er noe der. Jeg så den løypa der, den var litt knapp.